Hello， 嗨嗨。C'est celle-là dehors. Pisse-pac. Pisse-pac, c'est celle-là dehors, on est dans le voyage. C'est celle-là dehors. Tu pulls, non, hein? Hein? Laï. Tu pulls, non, laï. Tu pulls, non, regarde. Vi må vende. Vi trengte noen å snakke med. Snakke med. Snakke med meg! Du snakke med meg, forstår du? Snakke med meg! Du pulte nå. Nei! Jeg homser, skjønner du det? Jeg homser! Se på bildet! Nei, han er helt ufarlig. Thomas, hva er det du vil? Ta imot tilbudet ditt, Peter. Tilbudet, hva mener du? Om direktørstillingen. Jo, men kom ut da, så vi kan snakke om det. Deilige stol. Herlig å sitte i. Fine bilder også. Dette skulle pappa ha sitt. Hæ? Dette skulle pappa ha sitt. Han hadde vært så stolt. Lukk opp nå, din jævla idiot! Nå roer du deg heil! Ned! Opp! Vatte! Faen, du snakker ikke sånn til meg! Altså, hvis ikke du åpner opp nå, så blir det verst for deg selv. Jeg gjør akkurat sånn som jeg vil. For da holder du kjeften! Så nå ringer jeg politiet. Nei, bare la han være. Skal jeg ringe til Kåne? Nei, han kom ut når han roet seg. Du tror at du vet alt så jævla mye bedre enn alle andre. Kanskje han har drukket? Gå nå vekk fra vinduene. Han skal bare ha oppmerksomheten. Thank you.
Elisa. Hvor er Ada? Er du så syk at du ikke kan gi pappaen din en klem? Timen er begynt, og jeg må gå. Kan vi gi pappaen din en klem? Lisa. Lisa. Du får se, slår du deg. Lisa, får se, slår du deg. Ikke av meg! Dere skriker! Lisa, vi skal jo bare gi deg noe. Lisa, husk! Ikke ta meg! Hysj, Lisa! Hysj, Lisa! Ikke! Lisa, hysj! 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 Se her, press det mot såret! Press det mot såret! Press det mot såret, sier jeg! Vi skal bare kjøre en liten tur. Du, vi skal bare kjøre en liten tur. Slapp av! Så, press det mot såret nå. Hvorfor i helvete tar dere ikke telefonen? Den er vel i stykker, da? Ja, jeg ringte og ringte. Jeg har prøvd og prøvd, men den er helt kaputt. Skjerpingskar. Vi må ha helt streite avtaler. Hvis dette skal gå, så må jeg kunne slå på tråden, og da må dere ta telefonen. Kjell Bjarne? Ja. Det er vel greit. Da får vi ta telefontrening en gang til, da. Jeg må se å få redda i verktøykassa mi, Frank. Nei, du blir med meg. Begge to. Kom igjen. Kom igjen. Når det ringer i telefonen, så plukker dere opp røret. Og så sier dere hallo. Ok? Elling først. Nå later vi som det ringer, ok? Ring. Ring. Ta telefonen. Du plukker opp røyret, og så sier du hallo. Kom igjen. Kom igjen, Elling. Hallo? Hei, Elling. Det er Frank som ringer. Hvordan går det med deg? Plukk opp røyret! Hallo, jeg er tørst. Takk, like måte. Veldig bra, Elling. Flott, Elling. En gang til. Kom igjen. Have you heard anything? I made inquiries everywhere from Bergen to Kirkenes. No one has laid eyes on him since his release. No, Anders. Da blir det jakt igjen, da. Å, meg. Hva er det med deg, ja? Det er Guri. Slapp av deg, Ivan. Det er Guri. Det er lille Guri. Det er ikke Guri. Klart det er Guri. Se på beina hennes, da. Faen, det er jo Guri, jo. Ja, Ingvald. Du.
langt unna er den da? Østover, 3 kilometer. Kom igjen! Hva er det brukvis her? Sett den på kanal 2, og så hører han også vi gjør han. Roger, over og ut, Roger. Ser jeg ut som en fyr som har tenkt å forgifte deg hele bygd? Nei, jeg vet ikke helt hva du ser ut som, jeg.